Hei og velkommen til NTNU Cribs. Tungt inspirert av MTV-serien med samme navn, der de besøkte verdens største kjendiser i megavillaen deres, med så mange soverom og så mange kjøkken at de ikke engang hadde brukt halvparten av de, så ønsker jeg her å gi dere et litt mer jordnært inntrykk av hvordan NTNU-studentene bor. I denne serien så skal vi innom parleiligheter, sitteleiligheter, privatkollektiv, for å vise litt fram hvordan vi studenter bor, da, for å gi dere en liten pekepinn av hva dere går i møte når dere skal flytte hjemmefra for å begynne å studere. Hei og velkommen til episode 4 av NTNU Cribs. I dag så skal dere få møte Kristoffer og Rebecca, som bor på Sørbyen her i Gjøvik. Så dere skal få vite litt hvordan prosessen bak å skaffe seg en sitteleilighet var. Og dere skal også få litt inside story på hvordan en tidlig leieboer har kjørt en liten quick fix i rørene på vasken. Rett på, inn på badet vårt. Hei, ta av skoene. Takk skal du ha. Så dette er badet vårt. Her vi vasker oss, og her vi holder klærne våre større. Etter at vi vasket klær, så bruker vi denne her. Bretter den ut. Og så setter vi den i dusjen. Det er skittetøyet vårt. Hvis du blir med videre til gangen. Ja. Så her har vi kjøkkenet vårt. Det er veldig lite, så det er nesten som en sånn minihus. Vi lager mat her, og så gjør vi oppvasken her inne i hjørnet. Og så oppbevarer vi alle fat og ting vi trenger i hyllene her da. Så er vi veldig glad i kaffe, så vi har litt sånn forskjellig både te og kaffe. Men vi drikker masse kaffe. Der er det gudsforlatte rommet. Det er her vi har klærne våre. Akkurat nå så er situasjonen vår litt røff. Hylla våre ble ødelagt, men vi dealer med det allikevel. Det her er også selvfølgelig workout-rommet, hvor jeg bruker mestparten av tiden min. Til å holde meg i peak performance. 5 kilo. Blir vi videre til stua og kontoret. Det er her vi spiller, det er her vi studerer, det er her vi får A, det er her vi får challenger rank på league. Litt Morgan, det må vi ha. Litt å mikse drinkene våre. Litt vin oppå toppen her. Og selvfølgelig litt sånn kunst og sånn da. Rebecca er jo veldig kunstnerisk. Så hun trenger på en måte få frem personligheten sin i form av leiligheten. Bli med. Det er da også kudos til Rebecca for å ha satt opp. Hvem er dere to og hva studerer dere? Jeg er Kristoffer, og jeg studerer webutvikling. Bachelor. Og jeg studerer master i interaksjonsdesign. Vi kommer begge to fra Trondheim, og har bodd der i noen år nå. Hvordan fikk dere denne sitteboligen? Ja, det vet du vel best. Ja, vi gikk inn på sitt sin sida, og så gikk vi inn på da... hybel sitt via deres da på det. De har en egen sånn plattform for å søke bolig, og så kunne du se på da hvilke boliger som var på en måte tilgjengelige, og så la vi vel inn søknad i våren om bolig rundt mai, tror jeg, og så fikk vi tilbud da allerede bolig i juli. Fordeler og ulemper med denne sitt boligen da? Er det noe? Fordeler er jo at vi har heis til leiligheten vår. En annen fordel er at det er egentlig ganske romslig. Vi hadde sikkert hatt det nice av å ha hatt en skrivebord til, men det er egentlig ganske romslig her.
Det er kanskje et litt småtteri som dukker opp i den nye og ned, men liksom, vaktmesteren er jo alltid tilgjengelig nå, så det, de hjelper oss hele tiden. Ja, en ufordel er jo at vi er jo skapet vårt. Ja. Men det er jo bare sånne ting som dukker opp, er det? Ja. Jeg synes liksom det er plass til det vi trenger, og ja. Vi har utsikt til mye også, og ja. Mm. Det er egentlig ganske, det er egentlig bare koselig, egentlig. En annen fordel er jo at det er en ganske billig løsning, ja. Er det? Hva er deres go-to-middag? I det siste så har det vel vært fish and chips. Fish and chips. Det har vært veldig mye av det. Det er ikke... Det, på Rema så selger de en sånn pakke med fish and chips. Mm. Som har på en måte alt i ene pakken. Og det er veldig, veldig enkelt å bare slenge det i ovnen og la det varme seg. Og så har vi også funnet ut at det er sykt digg med pesto og fish and chips. Ja, masse pesto på fish and chips. Var overraskende godt. Hva er det aller beste med å bo i en sitt bolig? Den her? Mm. At vi bor rett over en Rema, som er veldig, veldig lett tilgjengelig. I tillegg så er en bensinstasjon, som er åpen til sent på natta, og søndagsåpen. Og det er bokstavlig talt et steinkast unna. Hvis man er flink til å kaste, så kaster man faktisk opp på taket her. Hvordan var prosessen med å søke sitt bolig? Var det ventetid, eller hvordan var hele prosessen rundt det? Det var litt ventetid, men jeg synes ikke det var så lang egentlig. Det viktigste er å være veldig tidlig ut for å få på en måte den boligen du er på en måte ute etter da. Vi hadde vel søkt på 3 stykker, og vi fikk vel andre valget vårt. Så vi er egentlig ganske fornøyde med det. Og så er det veldig viktig å finne ut om du, sånn siden jeg fikk for eksempel tilbud i sommer, så var det også en mulighet til å på en måte flytte inn i sommer og betale med en gang, eller si frem når tid du starter på skolen, og flytte inn når du begynner rundt skoletid da, når skolestart man er. Har du noen fun fact fra leiligheten? Er det noe spennende som har skjedd i leiligheten? Ja. Og før... Før jeg kom inn hit ordentlig, for hun flyttet inn hit før meg, så kom vi på besøk en dag, og så merket vi at rørene var... De brukte ganske lang tid, og oppvasken brukte ganske lang tid til å gå ned, liksom, det vannet. Så jeg bare skulle sjekke inn i rørene på hva som var gærlig. Og det var sånn svær, lang greie som var inn i røret. Jeg skjønte ikke helt hva det var, så jeg dro det ut, og det var full av gugg. Så jeg drev å vaske av den, bare for å være nysgjerrig, at that point. Det viste seg at det var en chopstick. Det var en eller annen tosk som hadde sikkert... Å nei, her var det litt tett. Prøv å løsne opp med chopstick. Og så fløy den nå inn her. Så han bare ikke gidda å fikse det, liksom. Det var ikke så jævla vanskelig, det var bare en skrue, liksom, å ta opp, men... Så har vi jo, eller fra min side igjen da, når jeg først flyttet inn, så var det liksom første kvelden i leiligheten. Endte opp med å bråvåkne kanskje sånn 7:30 på morgenen av brannalarmtest. Så det må man forberede seg litt hvis man er litt redd for brannalarmen. Ja, takk for at dere viser oss rundt i leiligheten. Det var veldig hyggelig. Ja, det skulle bare mangle. Det var hyggelig at dere hadde lyst til å komme og filme vårt lille hjem her.